Da vi på vei, vet du, til Bagn I Valdres. Med fulladet bil med både mat og strøm. Og så Pia med, selvfølgelig. Ja, så deilig. Nå vi på tur. Det skal bli deilig. La oss gå to dager tilbake I tid. Ja, da jeg vært hos mobile sentrum, vet du, og fått en vanvittig strømpakke. Så nå kan jeg frikampe resten av året uten å tenke strøm. Resten av året. Resten av bilens levetid. Og I løpet av to hektiske dager sto Kenneth hos mobile sentrum på hodet for å få montert denne batteripakka for meg. Så en gedigen takk til Øyen fra Scanbat og Kjartan fra mobile sentrum og staben hans. Og nå det Valdres og frikamp for alle penger. Bli med! Da vi I Bagn. Og I Bagn så blir det brått til venstre og opp på fjellet I dette været. Og så lysner det når vi kommer høyere, og vi har en avtale med Kjell om at han skal møte oss ved veien. Og akkurat nå tenker vi godt vi ikke har en større bobil. Og da vi fremme. Trivelig å hilse på Tove og Kjell igjen. Og her skal vi bo, vet du. Ikke inne I hytta, men I vårt eget soverom på jul. Og så blir det en liten rusjetur før middag I den vidunderlige solnedgangen. Se på det her. Det minner meg litt om hytta vår. Fantastisk da. Hæ? Italiensk. Okay. Da ellers. Da bra. Vent på meg, ja! Og så våkner vi til dette været, og så vi klare for skitur. Og I dette området det milevis med fantastiske skiløyper. Og en sånn tur tar på en gammel skrått. Ja, da har vi frikampa I ett døgn, vi. Og nesten ikke brukt noe av batterikapasiteten. Den viser 89,3% her sånn. Det vil si at vi har brukt bare litt over 10% av strømkapasiteten vår. Og kjøleskapet går, og dieselvarmeren går hele tiden. Og lampene på. Det noen sak, altså? Vi kan jo frikampe I 10 dager. Og så blir det siste kvelden med Tove og Kjell. Ha det! Tusen takk for oss! Vi har hatt det så bra. Ha det, ja! Ja, det var to trivelige dager. Og nå vi spent på hva som møter oss rundt neste sving. Hvilke overraskelser som dukker opp. Og det skal dukke opp igjen rundt denne svingen her, faktisk. Og litt hjelp fra NAFs veitjeneste, så var vi på veien igjen I løpet av en time. Og nå reiser vi videre. Hvor vi reiser? Følg med!